vært oppe I knappe for det uker nå, men nå blir det høysesong, Hilde. Ja da, nå går vi mot høysesong, og nå går vi mot det fine været, så dette ser bra ut. It's a dangerous fantasy, set me free, where I want to be. Hva gjør vi nå? Nå tar vi på scenen, og så viser jeg hvordan utstyret skal fungere. Blows like a lighter in the wind, and I lose my senses, baby. She gets under my skin when she speaks. She's all I'll ever need, she sets me free. Oh-oh, to where I'm gonna be, I'm gonna be. She sets me free, where I'm gonna be, I'm gonna be. Fortell litt om sikkerheten her. Hvorfor det så viktig å følge instruksjonene man får I opplæringen? Det hele handler om sikkerhet, og så lenge du sikret med de karabinkrokene I ditt teva, så kan det ikke skje noe.